On the first page of our story, the future seemed so bright. Then this thing turned out so evil. Don't know why I'm still surprised. Even angels have their wicked schemes, and you take that to new extremes. But you'll always be my hero, even though you've lost your mind. Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and watch me cry. But that's alright, because I love the way you lie. I love the way you scramble in our voices, glasses shattered from the fight. In this tug of war, you'll always win, even when I'm right. Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. But that's alright, because I love the way you lie. I love the way so you lie. Maybe I'm a masochist. I tried to run, but I don't wanna ever leave. To the walls are going up in smoke with all. Agnes og Malin, så flinke deltakere du har, Lena. Ja, jeg vet. Det er helt rått. Det dere gjør der, det traff, det var nerve. Det var bare rett på. Jeg er bare, å herregud, jeg er så stolt av dere to. Ja. Det var musikalsk flott å høre på bare. Det var fine stemninger gjennom låta. Det var veldig flott. Det skinner gjennom en nerve i tilstedeværelsen da, i sangen. Og det er flott. Leda har en sånn evne. Hun velger låter som nummer en berører henne, som hun gir til artistene, og når de gjør det på en så troverdig måte, så berører det også. Det er bare sånn det blir. Så da blir man blir litt satt ut, man blir litt emosjonell, og mer enn noe annet dere får til det dere skal, og vel så det. Jeg synes det var fantastisk. Jeg ser på Lena at hun ser på skoene sine og grubler. Malin, du har en sånn råskap og en sånn der utrolig kraft i stemmen din som jeg digger. Og det at du nå har klart, og som vi også pratet om, holde litt igjen for at sjøret også skal komme frem, så synes jeg bare det har vært utrolig bra. Og så har du en sånn... Jeg vet ikke, det er bare... Jeg digger stemmen din, rett og slett. Takk. Så, og Agnes, du har en sånn spesiell... Det er et eller annet veldig spesielt i stemmen din. Det er en tone, en særpreg, en sånn karakter som bare skjærer igjennom på en veldig, veldig fin måte. Den er vel... I dag.
er... Agnes. Agnes, gå videre til noe. Og det betyr at nå kan Malin stjeles. Lene, har du så vondt nå? Men det har jo helt sikkert du også. Hvordan er det å se Agnes nå gå videre til knockout? Det er rettferdig. Agnes er superflink, og jeg unner Agnes det. Riktig valg. Malin, tusen takk for at du ble med i denne konkurransen her. Ønsker deg... Ja! Yes! Ja! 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 Takk for meg! Ja! For faen! Ja! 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 Ja